Hello YouTube! Der var vi på med lyd og bilde. Jeg har fått noen forespørsler etter årets juleshow hvor jeg kunne spille og synge inn noen av de låtene som jeg parodierte på showet. Og tenkte at det en fin måte å slå her litt førjuls tid på de siste dagene før jul. Så da har jeg ordnet meg en mikrofon, et lydkort og et sikkert kraftig ulovlig nedlastet verktøy ifra nettet. Så skal jeg prøve å ta opp Crash Test Dummies sin Så jeg håper jeg ikke koser deg med det. Så skal jeg finne playbacket og teksten, så er vi i gang. Skal vi se. Der tror jeg. Once there was this kid who got into an accident and couldn't come to school, but when he finally came back, his hair had turned from black into bright white. He said that it was from when the car is smashing so hard. Once there was this girl who wouldn't go and change with the girls in the train. But when they finally made her, they saw birdmarks all over her body. She couldn't quite explain it, that all was just a this boy whose parents made him come directly home right after school. And when they went to their church, they shocked and looked all over the church floor. He couldn't quite explain it, that all was just gone there. Alexander.